Det er ikke fordi jeg er så viljesterk og jeg er så flink. Og det er jo noen som kommer til meg og klapper meg på skulderen og er stolt av meg for hva jeg har fått til og sånn, men det er jo ikke meg, det er jo Den hellige ånd. Det er jo den som har tatt tak i meg. Hvis ikke så hadde jeg vært hjelpeløs. Så jeg er veldig glad for Den hellige ånd. Jeg vokste opp med en skilt mor og hadde 2 brødre. I det miljøet vi vokste opp i, så dannet det seg en guttegjeng som begynte da med vi begynte å stjele. Jeg kjente vel at det var noe galt, men det var liksom en spenning, og det å få de midlene var større enn frykten for å bli tatt. Da. Og samvittigheten min den begynte etter hvert å ikke minne meg så mye om sånne ting. Jeg hadde jo en kristen far og en kristen bestefar, så jeg hadde jo hørt en del om Gud og om å være god og rettferdig og sånn, og det etter hvert så ble det en veldig dragelse for meg etter hvert da. Og jeg har vel alltid kjent en dragelse til Gud inni meg da. Jeg har alltid vært troende, selv om jeg levde som jeg gjorde da. Og da var det først og fremst hasj da, som var veldig populært i den tiden. Så flere av mine venner, og jeg også, vi prøvde amfetamin og kokain. Jeg var kanskje rundt 19 tror jeg var, rett før jeg omvendte meg, da prøvde vi det. Og flere av mine venner de gikk da videre og havnet da på heroin. Her skjedde det da, her var det pushinga. Her hadde vi trappa der, det var en fluktvei der, og her, ikke sant, da hadde vi begge deler her. Og rundt her kunne vi også stikke av, så her var liksom sentrum, her hadde vi 3 veier å kunne komme oss unna da. Altså, det var en tomhet, jeg følte meg veldig fremmed egentlig. Jeg følte at jeg egentlig ikke tilhørte hverken det miljøet jeg var i, og følte meg alltid litt fremmed, selv om jeg var midt i det. Og det kom nok av den lengselen jeg hadde i mitt hjerte, og jeg kunne gå og gråte og be til Gud. Og jeg kjente jeg var en veldig forkommen sjel, altså. Jeg var langt bort og hadde en veldig nød inni meg da, som jeg ikke klarte å tilfredsstille med sånn jeg levde. Men så var jeg jo av og til var jeg nede i Slottsparken da, hvor omsetning av narkotiske stoffer var. Og så jeg en venn som kom, og jeg ville jo ikke at han skulle se at jeg var der, så jeg gikk over på den andre siden av Slottsparken, det kalles Abelhaugen. Og der fikk jeg nåden over meg, kjente, nei, nå er det slutt. Nå vil jeg begynne med noe nytt. Det datt bare ned i hele meg, nå er det slutt. Som skjer etter at man omvender seg og har tatt en bestemmelse, så jeg følte jo heller ingenting. Jeg bare kjente jeg hadde tatt en bestemmelse. Men det som, og jeg ble jo satt veldig fort på prøve, det var jo bare dagen etterpå, så var jo de gamle vennene mine der, og jeg ble jo satt på prøve med en gang. Men da kom den bestemmelsen som jeg hadde tatt kvelden i forveien, nei, den vil jeg stå fast på. Og selv om jeg hadde lyst til å være med og røyke og lyst til å være med og gjøre det de andre gjorde, så sa jeg nei. Og jeg har tenkt på det etterpå, det står det at Gud gir sin ånd til de som lyder han. Så ved at jeg var lydig der, jeg hadde uten følelser, men jeg var lydig, så sendte Gud sin hellige ånd til meg. Og jeg fikk det utrolig godt, altså jeg svevde jo på en sky og
Kjente jo virkelig Guds nærvær altså i lang, lang, lang tid. Og så hadde jeg heldigvis en far som var kristen, da. Så jeg kunne få kontakt med han, og da første kvelden etter jeg hadde omvendt meg, så begynte jeg å søke kontakt med han. Her lille gutt. Skal du ta på deg? Ja. Er det nye jakka di, eller? Sånn. Skal vi se. Skal vi ta med fiskestanga ut? Ja. Oi. Jeg vil gå og vanne. Sånn. Så vil du gå og fiske nå? Jeg vil gå og fiske. Ja, det skal jeg med. Fiskedanget mitt. Fiskestanga ditt, ja. Ja, ja, ja. Det er ballet mitt. Den er din, vet du. Så må vi komme. Det er jo slik at når man omvender seg da, og blir lykkelig og glad og løst og fri, så tar det jo ikke så lang tid før den naturen vi er født med, som hos meg hadde da gjort disse kraftige utslagene, også gjør seg gjeldende selv om jeg har blitt kristen. Nei, da må vi arbeide, og det blir også en indre kamp, for nå møter vi naturen vår. Og det å bli løst ifra den naturen, det er en kamp. Oi, det er ganske skummelt da. Du er ikke redd for å falle av? Nei, det er kjempegøy. Er det kjempegøy? Ja. Det er en indre forandring som er et veldig sterkt bevis på at Gud lever og kan gjøre noe med vårt indre vesen. Kanskje ikke lett å samle alle her. Kan man få Jeg må si det for min del, jeg synes livet er kolossalt interessant. Og jeg har en veldig enkel hverdag. Jeg går på jobb og er hjemme og kan si det er ikke noe spesielt liv, men det indre livet, det er en ny dag hver dag. Og jeg er bare utrolig glad for den mulighet og anledning jeg har fått, og som også ethvert menneske kan få ved å ta imot. For det er ethvert menneske. Vi har muligheter så lenge vi lever her til å få del i evangeliet. Uansett hvor langt nede vi er og hvor dårlig det er med oss, så kan Gud reise oss opp og gjøre et helt nytt verk inni oss.